klokka er 7.53 en lørdagsmorgon, og nå skal dere få se noe rart. Fugl står her for Dovre. Han vet ikke hvor snø han har drivet på i natt. Han har fått opp telt. Å nei, å nei, å nei. Det GeeBee som elektro, det. Det vel egentlig det som var en... Den jeg logget for her, vel? Ikke bensin. Ja, den logget, logget for bensin her, jo. Ja, det er det. Ja, men det fungerte ikke. Det har vi prøvd. Så nå ble det en søt tørkningmotor. Da får du vise oss noe GeeBee-triks nå. RingebuRC, ny modell. Segen er ikke segen, da. Ikke segen, da. Nei, men... Du så en drastisk test i går, som en radiografi. Jep. Inn i døden. Flyget ikke bedre nå, altså. Åja. Hva er det var så? Jeg flyger ikke bedre nå. Fikk medvind, vet du hva? Her, tragisk! Jeg tror jeg ikke fikk filmet krasjen, for jeg tenkte at du skulle krasje. Jo, jeg følte jo mer, men... Du krasjede så fort, vet du, til venstid. Der var GeeBee'en! Nå er det... Men nå skal vi ikke prøve den en gang til, eller? Når? Men den drog bra på fysen. Den drog bra, da. Helt til du fikk medvind. Helt til du fikk medvind. Kan han fly i deg? GeeBee! Hæ? Det blir ikke med det. Hæ? Jeg synes at det er ikke ofte sånn at du knuser noe, men nå GeeBee'en den orsker ut i hvert år. Det er ti mye til å livet dit. Klarte den seg tørken inn, da? Det lurer på jeg om, men han klarte seg. Selv det var det gode motoren. Jeg tror han klarte seg, ikke sant? Hun ga god slå etter veggen. Ja, og det gjorde den. Du faen treffet den jævlig rett ned, vet du. Tørken i. Men det var et bra motoroppsett, da. Ja. Dette fungerer. Du har vært hos en annen gang, hvis det noe skal ha. Ja. Ja. Bak smekker, du kan flyge seg. Hæ? Jeg vet ikke hvordan du gjør det her. Åh. Bak smekker, du kan flyge 600. Bak lille måned fra dit. Oh,
göra oss pauseunderhållning i RingebuRC. Ja, och visst det bläs för mycket så då brukar oss flyga som bil. Kan du köra på bakhjulen med den här då? Det är fint med pauseunderhållning. Ja, jättefint. Men det är säkert att det går varmt, så det är väl sånt där en gång. Så ska vi testa vi trakta här då. Ja. Vi filmar då. Det var fint. Ja. Ja. Och andra sidor då. Ja. Se. Yes. Ja. Mycket arbete. Sånt på 3 sekunder. Fan, det har jeg glemt! Hvis du ser meg da? Nei, det har jeg ikke sjekket! Jeg har også lest ikke bruksanvisning! Nei, det er ikke noe sånn! Det er for puso! Det er for puso! Det var rekkeviddetest! Ok! Det er litt i segelsbånd da! Det har jeg glemt det! Motor skal i lufta her! Fy faen! Jag har inte kontrakt efter det här, men det är en stejståndsdag. Vet du vad det är om kall? Hä? Det är om kall. Ja, Det är tufft inne där man på. Hon står inte på taket. Ja, ja, för det är ju kul med alla hundar. Hon står inne där man på alla hundar. Hon ser det ribbu. Okej. Ja, det är bra. Det är bra. Er det faen min slaggekaster i RingebuRC? Nei, ikke ved RingebuRC, men... På flystripen? Kasta. Nei, nei, nei! Det var ruggede gutt! Sleggekasteren i Ringbu. Og vis oss sleggekast-triks nå. Ikke så lov.